skulle være fire år i romjul. På kinn er jente som var nesten fem. Og begge skulle kledd seg ut med maske og komme julbukk til et bestemorhem. Og klokka skulle være midt på dagen, og vegen skulle være lett å gå. Og alle bikkjer skulle være inne, og alle biler skulle bare stå. Og hvis en møtte unger etter vegen, som lo og sa de ville være med, da skulle en hatt en bror i femte klasse som rødde veg, så folk fikk gå i fred. Og bestemorhuset skulle med som så, og bak gardinen